så tett på det her fagfeltet, du optimistisk og tenker at ting, altså hvis man rasjonell, så blir det her, den endringen blir å komme, eller tenker du at hvis ikke vi jobber hardt for det her, så går det faktisk ikke bedre? For at folkehelsa, som du sa innledningsvis, den har jo noen, altså vi kan snakke mye om at folk lever lengre, og det er jo bra, men det er jo litt ok å ha et funksjonelt liv også. Det er litt dumt å være i rullestol fra 70 til 90. Ja, for sånn som du sier det, så lever vi lenger, men vi, altså livsstilen vår gjør at vi har redusert livskvalitet. Så det ikke, jeg pleier å si når jeg holder foredrag, at det ikke sånn at du, det ikke så farlig hvordan du spiser og lever, for da bare dør du et par år før. Det dessverre ikke sånn da. Du lever bare dårligere, veldig mye lengre. Om jeg optimistisk? Ja, jeg særlig sånn naiv optimistisk. Ja. Jeg tenker at det mulig å få til en hel masse hvis vi liksom tenker nytt og litt utenfor boksen. Da. Og igjen så det jo det vi har prøvd å gjøre i Greeners. Det ikke helt, altså når jeg begynte i Greeners så var det ikke helt sture for meg som lege og spesialist å begynne å jobbe med industrien, sånn som det jeg gjør nå, men vi har jeg tror vi må finne en form hvor ikke vi jobber for, men sammen med, altså vår jobb blir å finne hva de effektive tiltakene, hva det som faktisk funker når du skal ut og fronte den sunnere maten, den maten som vi faktisk skal spise mer av. Og så må vi gjøre det på en måte som treffer hver og en av oss, da. Og da må vi bruke markedskreftene, liksom. Så jeg er optimistisk. Hva dine beste råd for de som vil opp og frem i det feltet du jobber med, da? Har du sett noe som funker for de som har liksom lyst til å lykkes innenfor det feltet? For det er jo et veldig sånn, kall det gjerne et hot tema, det å jobbe med bærekraft og påvirke folkehelsa. Det er veldig mange som har lyst til å ha det som jobben sin. Det er jo et privilegium av det som jobb. Ja, ja, det er jeg helt enig i. Det er kjempespennende fagfelt. Ja, altså, veldig mange færre enn hva vi skulle ønske har faktisk dybdekompetanse. Det å få spisskompetanse på fagfeltet sitt, det gjør automatisk at du blir attraktiv. Og så tør å tenke utenfor boksen, tenker jeg. Prøv å let litt etter temaer innenfor fagfeltet ditt som ikke er tenkt helt gjennom, hvor du helt opplagt ser at her må vi liksom gjøre noe annet. Og jeg må igjen si at måten vi produserer mat på og måten vi selger mat på, der er det helt enorme muligheter. Så det er i det arbeidsfeltet vi skal jobbe de neste årene, da, tenker jeg.